varsågod och sitt ner. Tida går i godt selskap, er noe som heter. Så fint, så flott. Tusen takk til lovsangsteamet, og så skal vi dele litt ifra Guds ord. Og i dag så titelen, jeg tror vi får opp nå på storskjerm av Oliver her, så titelen «Frukten av din rettferdighet». Hva frukten av din rettferdighet? Kan vi nå på en måte tenke litt der da? Hva, en ting hva det? Hva burde det være? Kanskje det et spenn der. Men vi skal ta oss gjennom den her og dele litt fra Guds ord, sånn at du og jeg kanskje får noe enda mer bevisste tanker i rundt hva vår rettferdighet, det at vi har tatt imot Jesus, det at vi har tatt imot troa, hva bør det egentlig medføre? Det ting, det liksom bare noe som jeg holder på innsida, og vi har hørt det sagt at tro en privatsak. Så derfor så det liksom, det noe som bare handler om med mitt og mine? Eller faktisk det noe mer enn det? Så det skal vi se litt på i dag. Og jeg har lyst til å begynne i den gamleste boka i Bibelen, og det Jobbs bok. Jobb, han sier noe så flott som det her. Han sier, jeg iførte med rettferdigheten som en klening, og rett sinn bare som en ytterkappe og en lue, eller en turban, står det i mange oversettelser. Så han kledd på seg rettferdighet, og vi vet jo det også at vi kan ikle oss Kristus, altså vi ikler oss ikke vår egen rettferdighet, men vi ikler oss det som Jesus har gjort for oss, og på den måten får vi del av rettferdighet. Vi hadde en flott tentroavslutning her forrige lørdag. Det var storslått, og det var 28 fantastiske ungdommer som avsluttet tentroåret sitt. Det var stor stas, altså. Det var skikkelig høytid, og det var nydelig å være her. Da snakket vi litt om det med menneskeverdet, og vi så litt på det at Gud faktisk har et prosjekt der han ønsker å bringe verdighet tilbake til menneskeheten. Og Gud, han, og det litt viktig at vi skjønner, Gud har et prosjekt som ikke bare handler om det og med. Ikke bare handler om oss som i kirka, men han har et prosjekt med hele menneskeheten, der han ønsker å bringe verdigheten tilbake til menneskeheten. Og han gjør det på følgende måte. Han lar det vokse inni oss. Han legger et såkorn ned i oss og lar Guds rike vokse fram innifra. Og da vet vi at når vi tar imot han, så står det at den hellige ånd kommer og bor i oss. Og det gjør jo at vi forstår det at det er jo ikke bare å ta imot Jesus. Det er jo ganske seriøse ting, altså. For at når du tar imot Jesus, så står det at den hellige ånd flytter inn på innsida av det. Og vi bruker å si det sånn at vi gjør Jesus til Herre i livet vårt. Og Herre, det er jo et annet ord for sjefen. Sant? Så vi gjør Jesus til sjefen, og så flytter den hellige ånden inn i oss. Og så begynner noe spennende, for da begynner Guds rike å spire på innsida. Og da står det noe om åndens gaver, som vi har vært innom mange søndager her. Men det står i Galaterne 5, og da står det at da begynner det altså på innsida av oss å vokse fram kjærlighet, glede, fred. Kjærlighet, glede, fred. Vet ikke om noen av dere har sett en skikkelig rørende film noen gang? En film du har blitt skikkelig rørt av, og så går du ut fra kinosalen, og så kjenner du at du har lyst til å klemme hele verden. Sånn,
Du har lyst liksom och alle, du elsker plutselig alle, du kan gi det for en god sak liksom, og du er villig til å dø for det, sant? Og så tar du trikken hjem, og så før du kommer på perrongen liksom, der du går av, så er du ned på normalen igjen, og ok, da, vi klarte å stå av. Og noen ganger så er det litt sånn at vi tenker at det målsetningen er at vi skal stå av liksom, og ikke la oss berøre for mye. Men de her fruktene begynner å vokse fram i livet vår. Ydmykhet, godhet, og vi skjønner det av den verden vi lever i, så skjønner vi det at det her har verden for lite av. Det for lite av de her fruktene mennesker imellom. Det for lite av de her fruktene i maktens korridorer. Det for lite av de her fruktene på tvers av kulturer og landegrenser. Det for lite av de her fruktene. Men allikevel er det den måten Gud har valgt å gjøre det på. Han sier, jeg kommer med et nytt rike, og det rike er ikke der, eller der, eller der. Det er inni dere. Det er på innsida av oss. Han bringer verdigheten tilbake til menneskeheten. Det skjer på innsida av det og med. Og når du og jeg besmitter andre med den godheten som Gud har gitt det og med, så er det faktisk sånn at da går det rike videre. Da multipliseres det. Og så blir det en menneskehet som er berørt. Når vi tar imot Jesus, så er det faktisk ikke bare for vår egen del. Når du tar imot Jesus, så sier du ja til det her prosjektet. Da sier du ja til at Guds rike kan vokse fram. Du sier ja til at verdighet kan vokse ut over menneskeheten. Du kan velge å bli en del av det å bringe verdigheten tilbake til menneskeheten. Ditt ja til Jesus er samtidig også et ja til en visjon som er langt større enn deg selv. Det er ja til en visjon som er langt større enn oss selv. Det er et ja til et rike som bygges ifra menneske til menneske, ifra en sjel til en annen. Og det er et rike som består av rettferdighet, fred og glede. Der har vi ordet rettferdighet igjen. I dag handler det om dine frukter av din rettferdighet og min rettferdighet. På samme måte vil også vårt nei til Jesus være også et nei til Guds gode plan om en bedre verden. Det trenger ikke å bety at du sier nei til en bedre verden, men du sier nei til Guds plan på hvordan en bedre verden skapes. Og sier vi nei til det, så sier vi kanskje også samtidig at vi selv tror at vi vet bedre hva som trengs. At vi som mennesker kanskje proklamerer Gud, vi klarer oss uten det. 6000 år av vår historie har bevist oss feil. 6000 år av vår historie har vist at vi som mennesker ikke klarer det her selv. Vi roter det til gang på gang. Samme hvor velinformert vi er, samme hvor velutdannet vi er, så har det onde et grep om oss mennesker som gjør at vi trenger hans frelse. Som rase trenger vi en større visjon. Å realisere oss selv er for lite. Om vi ikke samtidig realiserer Guds rike. Jesus sier, for den som vil berge sitt liv skal miste det. Men den som mister sitt liv for min skyld og for evangeliets skyld skal berge det. Jesus er tydelig. At det er på en måte noe her med en villighet til å si at nei, ikke mine tanker, ikke mine planer, men dine. Som gjør at noe større åpner seg for oss, som gjør at noe åpner seg av himmelriket for oss, og at vi får del av noe som er mer enn det som handler om å realisere oss selv.
Selvrealiseringens evangelium går ut i vår tid, og den bringer ingen fred. Den bringer ingen rettferdighet. Den bringer ingen kjærlighet. Derfor så trenger vi å tale et nytt evangelie, et nytt rike. Uten visjon, står det i ordspråkene, uten visjon blir folket tøylesløst, eller blir de uten mål og mening, de forgår, står det. Uten at vi har en visjon, uten at du og jeg har noe som er større enn oss selv, og gi oss det, så forgår vi, og derfor så trenger vi en større visjon. Jesus han reiste omkring overalt, står det, i Matteus 9. Han reiste omkring over i alle byene og landsbyene, han lærte i synagogene deres og forkynte evangeliet om riket. Han forkynte om det her som skulle gå fra sjel til sjel, som skulle berøre på tvers. Han forkynte om det, så sa han at det her er det som jeg ønsker å bringe. Det er litt annerledes. Det kommer til å ta lengre tid enn å innta et land med militær makt. Men det kommer til å bringe noe som varer. Og så ser vi på kirkehistorien, og så tenker vi litt bedrøvet, og så tenker vi at, var det det her Jesus kom for? Lever vi som Guds kirke i dag det Jesus kom for å bringe? Lever vi fullheten av det? Eller er det noe mer å hente? Retorisk spørsmål. I og med at vi preker om det, så er et tips at det kan være mer å hente. Sant? Det kan være. Jesus, da han så folket, fikk han inderlig medynk med dem, for de var herja og forkomne som får uten hyrde. Da sa han til disiplene, høsten er stor. Jesus som kommer ifra det himmelske, ser det jordiske og blir bedrøvet. Han vet hva faderens hjerte har, hva faderens hjerte inneholder for hver et menneske. Og han lengter etter at det skal gå i oppfyllelse. Han lengter at mennesker ikke skal være forkomne og herja, men at de skal være full av kjærlighet, fred og glede. Det lengter han etter. Og derfor så lanserer han en større visjon for sine venner. Og så sier Jesus i Matteus 5, vers 20, et merkelig vers. For jeg sier dere, hvis ikke deres rettferdighet overgår de skriftlærdes og fariseernes, kommer dere aldri inn i himmelens rike. Den er juicy. Hva er det Jesus peker på? Jo, Jesus sier, hvis ikke rettferdigheten deres overgår det. Altså, det han egentlig sier, det er at de sikter alt for lavt. De sikter alt for lavt. De fariseernes og de skriftlærdes rettferdighet var bygd på hovmod. Det var bygd på stolthet. Det var bygd på selvrettferdighet. Det var, hva kan jeg gjøre for at jeg skal bli bedre enn min neste? Og hvis vår rettferdighet er av det samme slaget, at vi som kirke tror at vi er på planeten for å være bedre enn vår neste, vet du noe, da bommer vi totalt. I hvert fall hvis målet vårt er himmelens rike. Og så er det jo lett at vi tenker at himmelens rike er det som skal skje en gang der fremme. Men himmelens rike er noe som Jesus ønsker å etablere iblant oss mennesker. Og hvis vår rettferdighet handler om hvor dyktig jeg kan bli, og hvor selvrettferdig jeg kan bli, og hvor hovmodig jeg kan bli, da når vi aldri frem. Så den rettferdigheten som Bibelen snakker om, det er en annen type rettferdighet. Jesus, han var mer opptatt med å besmitte verden
med sin godhet enn å holde seg selv ubesmittet. Jesus var mer opptatt med å besmitte verden med godhet enn å holde seg selv ubesmittet. Vi tåler å lese Jesajas 58 en gang til som en Ivar leste til oss. Ivar kommer til meg og sier at jeg har et vers jeg har lyst til å lese i dag. Og så sier jeg, jeg har det jo. Er ikke dette den fasten jeg finner behag i? At dere løser ugudelighetens lenker og sprenger åkets bånd, slipper undertrykte fri og bryter et hvert åk? Er det ikke dette at du bryter ditt brød til den som sulter og lar hjemløse stakkarer komme i hus, når du ser en naken at du kler ham, og at du ikke drar deg bort fra dem som er av ditt eget kjøtt og blod? Og så kom, rett etterpå som en Ivar lest, så kom rettferdigheten som en kledning, sant? Akkurat som vi leste ifra Jobb. Jeg har kledd meg i rettferdighet. Jeg har bestemt meg for at frukten ifra mitt liv skal ikke være hovmod, det skal ikke være selviskhet, det skal ikke være mitt eget begjær jeg lever for å mette, men jeg har bestemt meg for at jeg kan kle meg i rettferdighet, og rettferdigheten har frukta. Gjennom hele Bibelen, ifra Jobbs bok, via Abraham, gjennom alle bøkene i Bibelen, så ser du det at rettferdigheten, som frukt av rettferdigheten, kommer alltid nestekjærligheten. Det kommer alltid som en frukt av rettferdighet. Nestekjærlighet, at vi bryr oss om vår neste. Til og med så langt, at når Jesus oppsummerer det som skal skje i de siste tida, skal vi bli forundret, og så sier vi, Herre, når så vi det sulten og ga det mat? Når så vi det tørst og ga det å drikke? Når så vi det fremmed og tok imot det? Eller naken og ga det klær? Når så vi det syk eller i fengsel og kom til det? Det handler om å åpne hjertet sitt for sin neste. Vår frukt av vår rettferdighet. Jesus sier her, det handler ikke om hvor salig pinsevenn du har vært, eller hvor rettferdig adventist, eller hvor rettroende baptist du har vært. Det handler ikke om hvor mange bønnemøter du var på, eller hvor mange prekener du hørte. Det handler ikke om det. Men når vi en dag står framfor Gud, så stiller han et spørsmål. På hvilken måte ble Guds rike synlig i og gjennom ditt liv? Bar det frukt? Det er ikke så viktig. Vidar Lykkeås har sagt det her, i hvert fall noenlunde det her. Jeg synes det var veldig godt sagt. Vidar Lykkeås er jo ofte her sammen med oss. Og han har sagt det at det er ikke så viktig at du får sagt til mennesker at du er en kristen. Det er viktigere at de merker at du er en kristen. Det er viktigere at livet ditt taler og sier at wow, her var det noe. Her var det noe. Han bærer med seg noe, hun bærer med seg noe. Av nåde er vi det vi er, står det. Av nåde er vi det vi er. Og så sier Bibelen at nåden ikke skal være forgjeves i livet vår. Så derfor så har jeg også lyst til å avslutte i Jobbs bok. For hva var det? Når Jobb opplevde sine prøvelser, når han opplevde at alt ble tatt ifra han, når han hevda sin egen rettferdighet, vet du hva han hevda da? Da sa han, for jeg berga arminga som ropte om hjelp, og den farløse som ingen hjelper hadde. Den som var sin undergang nær,
velsignet med, enkas hjerte fikk jeg til å juble. Jeg iførte med rettferdighet som en kledning, rettsinn bare som en ytterkappe og lue. Øya var jeg for den blinde, og føtter var jeg for den halte. En far var jeg for de fattige, og ukjente folks sak granska jeg. Når Jobb hevda sin rettferdighet, så sier han, det her er frukta av mitt liv. Kan du dømme meg urettferdig? Akkurat det vi ser Jesus tar opp. Han sier, når vi en gang kommer dit, at jeg må skille geiteren ifra sauen, så er det ikke hvor høyt vi har ropt, da er det ikke alt vi har gjort, men da er spørsmålet, hva gjorde du med din neste? Hvem var du for den trengende? Hvem var du for enka, den farløse og den fremmede? Hvem er vi, Betel? Hvem er vi for den trengende? Hvem er vi for den trengende utenfor døra vår? Hvem er vi for de trengende i Ukraina? Hvem kan vi våge å være? Hvis vi skal ha en større visjon enn at vi bare skal ha litt sånn, komme hit på søndager og få et sånt religiøst klapp på skuldra og sånn at du liksom blir litt piff den neste uka. Hvem våger vi å være? Hva kan vi tenke når vi tenker Guds rike? Kan vi våge å tenke at det her er et pulserende rike som bringer godhet og kjærlighet mennesker imellom? Kan vi våge å tenke det? At vi er med på en verdensomspennende forvandling der Gud planter sine føtter på planeten for å bringe liv og godhet til mennesker. Skal vi våge å be om det? Skal vi gjøre det? Vi kan stå opp sammen. Kan lovsangsteamet komme fram? Jeg takker deg, Jesus, for hver enkelt av oss. Jeg takker for din... Der du har tatt oss ut av mørket og satt oss inn i din elskede sønns rike. Der du har gitt oss noe som på alle måter var ufortjent. Jeg takker deg, Herre, at du løfter fram i oss det du ønsker med ditt rike. Jeg ber om det, Herre, at du skal gi oss større del av dine visjoner for menneskeheten, Herre. At du skal plante inn i oss en lengsel, Herre, etter å bli alt det du har tenkt at vi kan være. Etter å bety alt det vi kan tenke oss å bety for vår neste og for verden omkring oss. Jeg ber om at du kommer med nåde til oss, Herre. Hjelp oss, Herre, å vende oss bort ifra selvhevdelse, stolthet, hovmod, Herre. Hjelp oss å vend oss bort ifra grådighet, Herre, og begjær etter alle ting, Herre. Hjelp oss å være en kirke som er levende i dine fotspor, Jesus. Jeg ber om at du åpner himmelen over oss, sånn at vi ser dine tanker, Herre, for den fremmede. Sånn at vi som kirke, Herre, kan ta imot det her også som et profetisk budskap, Herre. Der vi får lov å si, ja, Herre, vi vil være en del. Vi vil være med. Vi vil bety det du kaller oss til å bety, både i denne byen og i denne verden du har satt oss i. I Jesu navn. Amen.